Ja, Runar Espejord, da blir det semifinale på Aspmyra etter en bunnsolid kvartfinale. Hvordan oppsummerer du kampen I dag? Nei, det, vi kommer fra Nederland med 120 minutter I beina, og ja, ta litt, kanskje litt sånn, det merkes litt, altså, men jeg synes allikevel vi står godt I det, og jobber på, og har trua på det vi holder på med, så det får vi betalt for. Litt kjip start, men som du sier, dere jobber dere gradvis inn I kampen, og andre gangen så blir det jo klasseforskjell på lagene nærmest, som det ser ut fra tribunen I alle fall. Fortell litt om hvordan du opplever å være ute på her. Nei, som sagt, personlig, så ja, nei, jeg kjente at man var litt sliten, men etter et par albuer I fleisen fra Ogbu, så kvikna man litt her, så det kom seg litt etter hvert. Vi jobber på og kjører på, rett og slett, og det noe med, så lenge vi holder sammen og har trua på det vi holder på med, så får man betalt I lenge, og det kampen åpner seg jo veldig etter hvert, og vi klarer å straffe dem på det. Det imponerende at det vi som står igjen med friske bein mot slutten av kampen og kjører på. Så fikk du da en lekker scoring I dag, og køla han inn I stanga der. Fint mål. Ja, det var enkel jobb. Det jo bare sette han I mål, egentlig. Men artig å få første på Aspmyra I hvert fall. Eller ikke første på Aspmyra, men første I gult på Aspmyra. Det var veldig fint, veldig artig. Ja, for det var mitt neste spørsmål. Hvordan var det å score på Aspmyra med heimefansen I ryggen denne gangen? Ja, det var en ny opplevelse, så det var veldig fint. Det lå jo Pelle nede, så det ble litt sånn blandet av reaksjoner akkurat I det gikk I mål. For å se om det gikk bra med Pelle, men samtidig hadde man også skårt, så det ble litt blandet, men veldig, veldig deilig å skåre mål. Vi håper på flere mål på Aspmyra I gult, Runar, gratulerer. Takk for det.